Johan Remi Nevensen, nå er det noen få dager, 78 dager til VM. Hva følte du her når du kom og satt den første verdensrekorden din sist vinter? Når jeg først satt ut fra den bakken her, så tenkte jeg at jeg måtte være tøff. Vi kom til verdens største hoppbakke, og det var mange som kom til å sikkert være litt småredd. Og jeg visste at hvis jeg var tøff fra første hoppet og ga full gass, så kunne jeg hoppe virkelig langt på ski. Og det gjorde jeg. Så når jeg kom nedover her, så kjente jeg at alt fungerte, og det var bare å tråkke til på hoppkanten og være tøff ute i lufta. Fordi det mye handler om i skiflyging, og bevare farta fremover. Da må man stupe litt ekstra på i forhold til vanlige bakker. Det følte jeg fikk det veldig bra fra første hopp. Nå er vi tidlig i desember, og det er få dager igjen til VM her, men du har erklært at det er VM som er målet ditt i år i skiflyging. Hvordan forbereder du deg spesielt til det? Nei, jeg tror nok det bare blir å fortsette å hoppe mange gode hopp og snø, og sånn eksakt hvordan jeg skal forberede meg de siste 2-3 ukene før det her, det har ikke lyst å gå inn på, men det blir å gjøre litt samme oppskrifter som vi hadde i fjor, og så satser vi på at det funker i år. Ønsker jeg lykke til. Tusen takk.